Det var en gøy bestilling, så derfor så var jeg med. Så jeg lagde musikken og fikk musikere inn. Sånn, og så fikk vi deg inn, og nå sitter vi her i ditt studio for å synge det. Mm. Og da synger du jo med den stemmen du har. Det må jeg jo, nødvendigvis. Men du har mange dialekter. Litt løgnere. Jeg har jo en jærdialekt som er litt bredere enn han som er byas. Sånn, så jeg synger jo autopilot med en saftige diftong fra jæren. Mens når vi kom til det her med han Arthur, så var det autopilot. Det er greit, det. Ja, litt sånn posh. Men vi skal nok få det til å rime. Ja. Det er litt.